Ja, hei, jeg heter Lillian Hagen. Har med datteren min, Frida Hagen Nurås. I første gang i dag i sykkelparken. Skulle egentlig klatre, men utfordringen ble litt for stor på meg, følte jeg. Så, ja, elsket Trysil. Jeg heter Philip, og i dag har jeg vært og syklet i Gullia. Jeg har syklet i Green Fox og i Happy Rabbit. Og det var et ganske godt føre i de løpene. Ta blodåren og hoppe med, som er der borte.